Var det en krucifix? Lurer på hva som foregår i det huset. Aha, en fabrikk altså. Litt overraskende, hva? Litt plutselig var det jo. Men også lettvint. Lettvint, ja. Så du den maskinen oppe på taket? Ja, var ikke det en sånn evighetsmaskin? Jeg lurte på... Perpetuum mobile, ja. Ja, akkurat. Den driver vel under maskinen min der borte. Et øyeblikk. Nei, se her. Her. Her borte, ja. Her skal du se maskin, som lager fine greier. Hva laver du med den, da? Det spør du om. En ting, naturligvis. Black Prince. Black Prince, naturligvis. Black Prince. Den slår igjennom.